liksom tatt meg selv i å høre på musikk jeg ikke har hørt på over 10 år og liksom drive med aktiviteter og sånn når man gjorde back in the days. Det ble liksom ikke det det var da, mens nå har jeg gått tilbake til å nyte det som jeg gjorde det før. Så det er ganske nice hvordan du bare kan gå tilbake til røttene, bare ved å liksom sitte hjemme og ha tid for deg selv.